I denne videoen skal vi se på hvordan vi kan dele et tall på hele tiden. Her er det et tall, 180, skal deles på 30. Et stort tall å dele på. Kanskje ikke du er så flink i 30 gangen. Det vi kan gjøre her er at vi, i stedet for å tenke at det er 180 kroner for eksempel, kronestykker som skal deles på 30 personer, så kan vi si at det er 18 tiere, det er også 180 kroner, 18 tiere, så vi deler det på 10, så skal det deles på tre grupper. Tre grupper med 10 personer i hver. Så har vi tre grupper med 10 personer i hver, det er 30 personer, og her er 180 kroner som skal fordeles på de tre. Sånn, da blir det i stedet for 180 delt på 30, så blir det 18 delt på 3. Og da kan vi fordele det sånn. Og ser at det blir 6 tiere til hver. Atten der på 3 er 6. 6 ganger 3 er 18. Så svaret er 6. Har du 180 og skal dele det på 30 personer, så blir det 6 kroner til hver. Altså, du forkorter både det tallet du har, og det tallet du skal dele på. Forkorter du det, deler det på 10, tar du vekk en nuller der, tar du vekk en nuller der. Da får du 18 delt på 3, er 6. Og vi ser her at med regnestykket vårt med myntene her, så ser vi at det stemmer. Det blir 6 i hver gruppe. Dette må du øve litt på. Lykke til.